fredag den 13. Så kommer jeg til Hjorten Hotel på Hitra med showet mitt For gammel til å dø ung. Og hva skal jeg si om det showet som liksom litt ydmykt og forsiktig? Jo, det et inn I helvete morsomt show. God stand-up. Jeg lover latter hvis du ikke har ledd I hvert fall I tilsammen 7-8 ganger I løpet av det showet minimum, så skal jeg spandere en pils etterpå. Hjorten Hotel, fredag den 13. På Hitra. Vi ses der.